tampen av min single karriere, om vi kan være såpass frimodige og kalle det for det, så knakker faktisk koden. Så knakker koden på hvordan man skal starte en samtale. Og det fant ut av, det jeg fant ut av, var at så lenge du har selvtillit, så kommer du unna med det meste. Og det fant ut av at vi var med, at vi var en vennigjeng ute, vi hadde det veldig hyggelig, det var god stemning, og så legger jeg bare merke til at det røyser seg en fyr opp i lokalet, går veldig sånn målbevisst bort mot en venninne som står ved siden av meg. Og så åpner han med den kjekke replikken her, som var sånn... Heisan, du, unnskyld, vet du hvor mye en isbjørn veier? Og hun svarte på spørsmålet. Hun svarte, nei, nok til å bryte isen, heisan, Håvard. Det er ikke lov, ass, det. Og det verste var at det funket, han. Det verste var at det funket. Hovedinna mi, hun ble sånn, å, nei. Han var litt artig den da. Hei, sa Trude, kom inn! Og bare sånn, ok! Og da tenkte jeg at da skal jeg ta nøyaktig samme setting, gå bort til første jente jeg ser, og se om det er så enkelt å komme i prat med noen. Så Bjørnson på med 10 kilo skjønt litt, og bare, ok, kos dere, nå skal jeg akkurat gjøre det samme her. Skal vi se nå da, ok, skal vi se, finner jeg søt deg, skal vi se. Ok, heleise du, unnskyld, vet du hvor mye en isbjørn veier, eller? Ja, sånn cirka 500-600 kilo. Da noterer jeg med det. Sier takk for hjelp. Bare for barnet jeg lurte på, så det var kjempe det her. Tusen hjertelig.